Velkommen. Vi skal i denne filmen se på formlikhet og formlike figurer. Vi begynner med å tegne tre figurer. Og den første figuren vi skal tegne, den har en side som er tre ruter høy. Og så har den, den en bunn som er tre ruter lang. Slik. Og så har den noe som ligner på et tak, da. Så kaller vi det for figur uh, A. Så tegner vi en ny figur, kan vi da kalle for figur B. Den er litt, litt mindre, men den ser slik ut. kaller vi det for figur B. Så kan vi tegne den siste figuren, figur C. Slik. Og så skal vi se at uh, to av disse figurene er formlike, mens den tredje ikke er formlik med de to andre. Og hvordan kan vi så si det? Jo, eh, to figurer de er nemlig formlike hvis vi kan forstørre eller forminske den ene figuren og få den andre figuren. Og hvis vi da tar figur A, så kan vi jo eh, gjøre den litt, eh, litt mindre, vi kan gjøre den halvparten som stor, f.eks. Med rødt. Da forkorter vi alle sidene her, så da ser vi at da blir det 1,5 rute høy, og så blir den 1,5 rute brei, slik. Og dette som ligner på et tak, det blir da en halv rute høyt. Så da har vi forminska den her ved å halvere lengden på på alle sidene, kan vi kalle dem for A-merket. Men vi ser at øh, øh, denne vil all, likevel aldri kunne bli en av disse to figurene. her sånn. Og Grunnen til det er at øh, forholdet øh, mellom, øh, mellom lengdene her ikke er det samme. Så vi kan se på disse to andre. kan med, med blått, denne Figur figur B og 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 C, C, la oss se hvis vi halverer størrelsen på på alle linjene i da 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 vil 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 den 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 bli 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 rute rute høy, den ene veggen, så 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 er er ruter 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 lang, så den vil jo da bli to ruter lang, jo taket, eller det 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 som ligner på tak, høyt, slik. Så da er den blå her C merket. og Da ser vi at eh, nå vil denne eh, figuren C merket hvor vi da egentlig bare har forminska eh, den store figuren C. Nå er den lik eh, figur B. Og da sier vi at disse to figurene er eh, formlike, eller formlike avbildninger. Eh, dette gjelder også hvis eh, figurene er eh, rotert. Så vi kan til, eh, hvis utgangspunktet hadde vært at den ene figuren hadde vært rotert i forhold til den andre, så hadde dette gjeldt, eller hvis den var speilvendt.